Er det egentlig mulig å bruke forms i Autodesk Fusion for å lage en plastdel som både er skulpturell og produserbar? I denne videoen skal vi utforske nettopp det, og sammen lage en PC-mus som forholder seg til noen tegninger, en 3D-skannet mockup og en eksisterende 3D-modell. Så la oss sette i gang! Greit, så vi har satt opp modellen helt. Vi har canvaset, vi har leiremodellen, vi har referansemodellen. Så det første jeg skal gjøre, jeg skal begynne i den her. Da begynner jeg egentlig med å kopiere ut noen bodies fra referansemodellen, så jeg har dem hele tiden i min egen fil. Skal vi se. Da er vi klart til å modellere, og det første jeg gjør, det er å gå inn en skisse i sideplanet, og så tegner jeg en spline, og da tegner jeg litt lenger enn det jeg trenger. På måten her, og så tegner jeg en ny spline som er delelinjen i plast. Den trenger kun 2 punkter, så kan jeg dra på kontrollpunktene for å få den kurvaturen jeg ønsker. Tegner jeg på den nederste, så måtte denne her filetten eller bevelen høre til toppskallet da. Sånn. Og så liker jeg også å legge på en constraint på den, at den er da horisontal. Slik at det er det høyeste punktet på kurven, ikke sant? Og det er viktig her at denne linjen da går på en fornuftig måte gjennom musehjulet, og ser vi at tegningen min er litt for stor, den er ikke helt riktig plassert musehjul, og så er leiremodellen litt annerledes igjen, og så er referansemodellen litt annerledes igjen. Så jeg må forholde meg måte, litt løst til alle sammen, mens så forholder jeg meg veldig strengt til den geometrien her da. Så jeg har lyst til å ha den litt lavere. Den er ute etter den kurvaturen som jeg tegnet, som er høyeste punkt cirka her et sted, og plass da til mushjulet på toppen her. Litt lavere. Så er det fint også å ta på en kurvaturanalyse for å se hvor den kurver mest. Og her har jeg mest kurvatur bak her, og det tror jeg får en fin flyt da, i denne formen. Så begge disse linjene, de krysser hverandre ganske mye, og da har jeg overdefinert dette her da. Se litt lenger inn der. Noen ganger så snapper de i hverandre, så må du gå inn og så fjerne den relation som kan komme ut da. Nå så vi her at hvis jeg flytter på den, så henger den faste punktet der. Den skal ikke gjøre det. Sånn. Yes, det ser veldig bra ut. Ok, og så neste jeg skal gjøre, jeg skal lage et plan gjennom den. Så da kan jeg trykke de to, og så offset plane, som jeg velger up to object, den. Da lager jeg et plan som du ser går akkurat gjennom det punktet der. Og får jeg tak i planet, så kan jeg begynne en skiss i den, og da tegner jeg bare ut en spline sånn, så tar jeg punktet der, sier at det skal sitte inni den. Da ser man at jeg kan begynne å dra den her for at den skal bli riktig i forhold til musa. Så tar jeg også her og gir den en constraint så den er rett der. Og dette her er egentlig det jeg skal bruke for å lage en sweep. Ok, så nå begynner det å bli virkelig moro her. Nå skal vi sweepe, og det er den knappen der, og da tar vi den, og så den, og så
kan man velge om den skal være sånn som den ser ut nå, eller så kan man sjekke om den blir bedre hvis man gjør den helt rett nedover på måten her, parallell. Jeg velger å holde den her parallell, ok. Da fikk vi en surface. Liker å ta på en annen farge for lettere å se den da. Og så skrur jeg på den her igjen, og så skal jeg ta den, og så skal jeg bruke denne her. Extrude. Ok, så skulle vi gjort det her i Surface, så hadde jeg da tatt også trimma bort den her sånn. Gjemt den siste bodyen der. Og så begynte jeg å jobbe videre på måten her. Så kan jeg da gå tilbake og forandre på parameterne til den her for å forandre på surfacen, ikke sant? Vi skal ikke gjøre det nå. Vi skal gjøre litt andre ting. Vi skal gå inn i form. Og faktisk så har det å kutte, det har man ikke i form da. Ok, så er vi tilbake hit. Vi har denne surfacen sånn, og den andre surfacen gjennom der. Og da er det på tide å komme seg inn i form. Lilla knappen, og da forsvinner alt sammen. Det er ikke så rart, for her er det jo ikke noen NURBS, så det vi skal gjøre, vi skal ta den som heter, skal vi se hvor, der, under Utilities, som heter den Convert. Og hvis jeg da tar den fra grå til lilla, så kan du velge den her. Og da ser man at da gjør den surfacen om til en form. Jeg tenker 6 stykker er fint. Sånn. Og så 4 er bra der. Jeg liker veldig godt å ha en midtlinje på den. Sånn. Og så skal vi gjøre det samme for den her også. Convert. Ok, så noen ganger så ser det her litt funky ut. Det er på en måte 2 surfaces som ligger opp hverandre og forstyrrer. Så hvis jeg begynner å flytte på det, så går den utenfor dette her. Det er egentlig, enten så kan du ignorere det, eller så kan du da finish form, gå tilbake til før den, og så gjemme surfacene da, og så gå tilbake i form en gang til da. Da synes vi ikke lenger, så kan jeg jobbe bare på formen. Og så liker jeg også å ta på et materiale av en av disse base-materialene. Det er litt lettere å remove, ja. Litt lettere å se formene, rett og slett. Ok, så første, det er splitten. Og så har vi den. Ok, så den har blitt til 2 stykker da. Det er ikke så veldig vanskelig å gjøre noe med. Egentlig, du kan gå inn i edit form, og så flytte litt på den her. Så liker jeg da å jobbe på en måte her, og det er da Ctrl 1 og Ctrl 3 for å gå tilbake til smooth. Og så bruker jeg den knappen der. Og da er det du trykker på først, som hopper inn og merger med det andre. Så da kan jeg merge meg bort på den måten her, slik at de blir til en surface. Og så tar jeg tillegg og sletter den sånn. Og da kan jeg på den måten her ta Symmetry og bruke Mirror Duplicate, og da rundt den. Da ser man at den ikke har merget sammen, så kan jeg sette opp toleransen til kanskje 10 mm. Og da får vi den grønne linjen, da ser vi at den er symmetrisk rundt midtaksen. Ok, vil du se noe skikkelig rart? Hvis jeg tar og manipulerer denne her, så edit, så vil man tro at den her kommer til å bli fin, at den går litt sånn. Hvis jeg nå går inn i smooth, så ser man det at den går ned igjen på slutten. Hvorfor gjør den det? Og dette har faktisk med at den har
egne kontrollpunkter inne i de her. Dette pleier ikke jeg å bruke egentlig, og så synes jeg det er veldig vanskelig å prøve å slette dem. Det ligger liksom sånn og drar i formen på måten her. Men jeg har funnet en lett måte å fjerne dem på, og det er at man dobbeltklikker på den, og så tar man Insert Edge. Så legger man bare den veldig nærme sånn, og så sletter man den ytterste edgen. Ok, så jeg viser en gang til. Dette er ting som kommer til å oppstå hos mange. Jeg tar det i den der firkantet eller den tessellerte versjonen. Insert Edge, flytt den helt opp sånn, og slette den sånn. Dette kan også skje på denne kanten her for eksempel. Ok, så det første jeg skal gjøre, det er å begynne å analysere formen litt grann. Og hvis jeg da går til smooth, så vil jeg egentlig at den skal være litt flatere foran. Litt spissere her, der, og litt flatere der. Så hvordan gjør jeg dette? Formen min er jo på en måte møte mellom denne surfacen og den surfacen her. Så for det første så tar jeg da også Insert Edge. Og slett. Og så skal jeg ta så presse den her litt sammen. Da tar jeg da Edit Form igjen. Skal vi se hva jeg setter på den. All er det ikke? Den er all, ja. Nei, den er det. Ok, og så skal jeg skvise den her sammen. Da flytter jeg punktet for modifikasjonen opp dit. Ok. Da ser vi da at den her, hva heter den? Ja, den kontrolltingen der, den har da lagt seg øverst, og så kan jeg da skvise på den, og da drar den seg opp på en måte der. Og det fører til at det her området blir litt flatere. Skal gjøre det samme med den her også. Den vil få større effekt. Flytte punktet dit, ok, og så skvise den sammen. Jeg kan også legge på en annen farge på den her, så får jeg en større kontrast og kan lettere se da forskjellen. Ok, jeg skal jobbe videre med dette meshet. For å gjøre det litt lettere å se, så tar jeg også en move på canvasen, så det blir litt lettere å se den da. Jeg har gått litt bort fra designet med de harde kantene her, men jeg vil likevel at den skal gå mer mot dette hjørnet her. Ok, så hvis jeg nå gjør sånn her, da skal jeg legge til mer geometri her, og så skal vi tenke litt høyt om hvordan jeg skal behandle dette meshet. Ok, så for det første så skrur jeg av symmetrien. Da er det bare å velge den, og så ta clear. Ok, så ta der, insert edge, legge en edge til her. Og det vil da si at her får den mer tyngde, så den får mer geometri der, og altså som om formen dras mer mot det punktet. Og så er det viktig, nå har jeg laget en veldig smooth surface allerede. Hvis jeg begynner for eksempel å manipulere litt og litt uten å egentlig ha kontroll på hva jeg gjør, så vil denne surfacen bli voblete. Du vil få, skal vi se, jeg skal undo det jeg har gjort her nå, men vi kan bare for å vise dere, så kan jeg legge på enten noe veldig høypolert, og så kan dere begynne å se det at skal vi se, den har kinker i formen, den er ikke god altså. Ok, så tilbake. Så det jeg har lyst til, det er å behandle
denne meshen på en måte hvor den fortsatt forholder seg smooth. Så måten jeg behandlet nå i begynnelsen, så flyttet jeg, ikke sant, disse 2 punktene, eller disse 4 punktene oppover, mens den her sto helt stille. Og det samme gjorde her også, slik at da kan jeg anta at den fortsatt er ganske smooth. Fordi den her da får fortsatt en fin linje, og den her er uforandret. Så når jeg nå skal da legge til en ny insert edge, legger til den cirka der. Så nå har jeg faktisk, ved å gjøre det, så har jeg forandret på kurvaturen. Så det jeg må gjøre, jeg må ta også, legge den her litt oppover. Så hver gang jeg legger til geometri på den her, så må du tenke, ok, hvor er liksom den naturlige geometrien? Så der er den allerede litt bedre enn den var nå, for jeg må la den til med en gang. Ok. Og så skal jeg ta og ha punktet enda høyere enn det her, så nå tenkte jeg at hvis jeg gjør på måten her, og så sier jeg fra dette punktet og skalerer oppover. Ok, så jeg går inn i edit igjen. Jeg vil ikke bare flytte på en sånn, for da kommer jeg til å få en litt rar form her i forkant, så jeg skal uten å forandre forkant, ta skalere den i stedet for. Så da tar jeg den her, så velger jeg et punkt, der, ok, og så bruker jeg den håndtaket her for å skalere formen. Sånn nå, så kan jeg også gå over til å se på den som smooth. Det her er noe av den formen jeg har lyst til å ha da. Altså noen ganger så begynner ting å vri seg litt på den måten her, og så er det ikke alltid man vil ha det sånn kanskje. Og da kan man også ta og velge den, og så kan man skalere den helt bort til 0. Det er også et veldig fint triks for å gjøre noe sånt. Men kanskje man vil ha litt kurvatur i det punktet. Og da kan man også bruke edit form, og så kan man faktisk legge på soft modification. Da legger man på hvor stor radius den skal påvirke. Og her kanskje 120 mm. Så ser man at da beveger jeg på meshet på den måten her. Ja, så det jeg skal gjøre videre, det er altså å kutte uten formen her, ut av den her. Så hvis jeg tar på smooth igjen, så ser vi at da er det jo på en måte møte mellom den røde og den gule, eller beige her nå, det er liksom det som blir dellinjen da, i formen. Så jeg vil bruke litt ekstra tid på at den skal bli fin, og her har jeg en liten konkavitet her, litt feil kurvatur, så jeg vil ta den her litt ut. Så vil jeg jobbe litt og litt da, for å få en litt penere form. Da er det ikke sant at det er konkavitet der jeg vil ha konkavitet, og så litt skarpere der. Så kan jeg bruke tid da, på å massere den her litt, for at den skal bli finere. Så hvis jeg går tilbake hit nå, det jeg prøver på egentlig, det er også ta den her litt mer mot hverandre her, og så litt mer fra hverandre her da. Da vil jeg se at resultatet av dette, det er at den blir mykere her og hardere her. Ok. Så når man begynner å bli fornøyd med formen, så er det da over til neste punkt. Og kutte. Kutte, det er manuell prosess, så da tar man over til mesh, og så bruker man den som heter insert point. Og da er det egentlig å bare sette inn punkter
på den måten her rundt hele formen, der man mener den så nærme som mulig. Det trenger ikke være helt 100% nøyaktig, men hvis vi er nede på 90, så 99, så er det bra. Ser man fordelen da med å ikke ha så voldsomt mange polygoner. Og så jeg har tegnet da rundt hele på måten her, og kan da slette alt jeg ikke trenger. Det er spennende å se hvordan den er blitt. Det ser veldig bra ut. Så kan man gjøre små justeringer for at den skal bli riktig i forhold til den predefinerte splittline. I undersiden, og da velger jeg hele den linjen her, så inn i edit form, og så holder jeg option inne, og drar ned på måten her. Så en gang til, og gå. Så sletter jeg dette, og så edit form og 0. Og samme en gang til, 0. Så der har jeg egentlig starten på bunnen her. Da tenkte jeg at den kan skaleres litt sånn. Så kan jeg begynne å legge den der jeg vil ha den. Den her er jo nå på en måte en liten ring, så i stedet for å velge et klikk, så drar jeg over for å velge da alt sammen, ikke sant? Og den her skal da slutte på den grønne flaten, så jeg tar den litt under der, sånn. Ok, og så lager vi en bridge mellom disse to. Bridge, da er det fra den her til den her. Ok. Gå på preview og sette faces til 2, så får man en face ekstra i midten. Ok. Og hvis jeg nå sletter nederste her, så har jeg en flate som ser sånn her ut. Og i og med at det er plass til dette her, så erfaringsmessig er at hvis man da legger på bitte litt kurvatur i dette her, så vil dette se veldig mye bedre ut. I denne designet så skal jeg ha en hard kant, det her. Så hvis jeg velger den kanten rundt hele her, man går ut av edit form, og så høyreklikke og add eller crease. Ok, så får den da en ekstra tykk linje, og da er det en hard kant i den. Da ser vi da at jeg begynner å få en form som begynner å se riktig ut. Jeg tenker for den øvelsen her nå, så sier vi at dette her er all good. La oss gå videre. Ok, så da kan jeg trykke på finish form, og hvis alt er gyldent, ikke noe krølla surfaces, ikke noe feil surfaces, så vil den hoppe tilbake til det vanlige brukergrensesettet. Det gjør den her, og da har formen gjort om til surfaces. Dette har skjedd fordi de ikke er solide. Hadde den her vært solid, så hadde den blitt en body i stedet for. Men det er en surface, og det samme er den her. Unnskyld,
den. Disse tingene som jeg er ferdig med å bruke egentlig, de kan jeg nå ta og slette. Så da bruker man remove, og så ikke være redd for å ta remove ting, for at de kan man alltid ta og få tilbake igjen hvis man trenger det ved å gå tilbake i historien. Så splitten her er jo da den originale splitten, og ikke splitten ut fra bodyen, eller fra form. Okay, så det vi skal gjøre den her om til en body. Så hvis jeg velger den, og så velger planet her, XY, så er jo planet her evig stort, og går gjennom den grønne streken der. Så de to, de danner en vanntett form. Så da kan jeg bruke boundary fill, og så remove tool, og så må jeg trykke på select cell, og så trykke på den lille tickmarken der. Og da ser man da gjør den om til en body. Og det vi skal gjøre nå, det er å splitte den bodyen inn i 2 parts og bruke shell. Så da bruker jeg split, og så gir jeg egentlig denne splitten en liten tykkelse. Thicken. Og så hvis vi ser litt nærmere her nå, så ser vi at her er jo den surfacen, og så går den ikke helt nøyaktig. Og disse tingene som er nesten nøyaktig, det er på en måte marerittet til CAD-programmer da. Så ting som er så nærme at de nesten er riktig, det kan gjøre vanskelig for den å for eksempel å lage denne shell-funksjonen da. Så da legger jeg på en liten tykkelse på den her, slik at den spiser bort det området. Ok, så symmetrical, kanskje 0,2 mm begge veier. Ok. Det er bare 0,4 mm mellom disse. Og så kan jeg da ta enten så kan jeg ta shell først, eller så kan jeg ta kutt først. Jeg prøver å ta kutt først nå. Så den og den. Da fikk jeg kuttet den med 2. På den måten her. Og så kan vi ta den her først. Og hvis denne flaten er god nok, den er laget med bare én spline som har kun 2 punkter, og den møter ikke noe kompleks geometri, annet enn liksom litt som skjer der, det er ikke mye, så den håper jeg kunne lage en shell da. Ok, shell, og da velger jeg plastic thickness, som jeg kanskje over på den der funksjonen. Ok. Så da ser vi da at den har laget et skall av den. Enda tydeligere å se på den her, tenker jeg. Plastic thickness. Da ser vi det. Da skal vi ta og merge disse 2 bitene her. Men da må jeg gjøre litt forarbeid, skal vi se. Så da gjemmer jeg det alt sammen, unntagen den, og så går jeg inn i en skisse i den, og så tegner jeg egentlig bare en skisse som er ganske sånn vilkårlig, men hvis man gjemmer bodiesene, så kan man se hva det egentlig er tegnet nå. Ok, så det var ikke helt riktig. Jeg vil at den skal være solid. Det er litt lag hos meg nå, så det er vanskelig å få det til å gå opp. Ok, så når jeg har på denne knappen der, så er det mye lettere å se når jeg får en ferdig skisse da. Ja, det blir bra. Så da kan jeg ta på denne der igjen, og egentlig bare ta
et kutt. Ops, ikke under den skal jeg ha. Ok. Nå ser vi da at jeg har laget et kutt der, og så kan jeg ta den pluss den, combine. Oh yes. Så nå har du sett hvordan Forms kan gi deg frihet til å eksperimentere med form og uttrykk, og at det faktisk er mulig å lage produserbare deler med disse teknikkene. Husk å være litt forsiktig når du jobber med form, for det er nemlig veldig lett å bli hekta. Lykke til!